5H2 fra 51. Skal vi se om han er villig. Han pleier ikke å tenne på den første linneren, men på den andre. Så kan vi jo gjette. Skal vi se. Der var første. Og... ja, de er fornøyd nå. Ja, de har ingenting å frykte. Det er ingenting å frykte, de motorfabrikkene i Norge. Det var en underlig valsetak. Det skal kanskje være sånn. Nei, men når vi får vannbrems, så skal vi få tunet den skikkelig. På FM så hadde vi bra vannbrems. Yes.